Det stor dramatikk I fjellet, vet du. Det ikke de store tingene som skjer. Men I går så brakk staven rett av. Men så fikk jeg forlenge han litt, da. Så det ikke noe tur på han, men han fungerer. Men det gjør ikke noe. At det skjer noe sånt nå, når vi har så nydelig utsikt vi har I bakgrunnen der. I Jotunheimen og Horungene.